Pass på, her er det mye. Hvis du ser bort her nå, ikke sant, så er det altså, det er så mye ekskrementer, vet du, at du blir helt skremt. Og her løper jo da barn og unge og leker i skogen, og dette er jo forferdelig. Går du tur i et av Oslos friområder, kan du plutselig tråkke opp i provisoriske leirplasser. Nå har rusken sett seg lei på avføring og søppel. Rumenerne som bodde i dette teltet ble vekket av politiet i dag morges. De fikk beskjed om å pakke sammen sakene sine for å bli kjørt til politistasjonen til avhør. Ruskens jobb er å rydde bort det som blir igjen. Vi har mange leire som vi nå ønsker å ta tak i. For dette må vi bare få ryddet opp i. I sommer vil politiet og Rusken samarbeide med å fjerne disse ulovlige leirplassene. Dere tar søpla i en dunge, og det som vi oppfatter som noenlunde verdi, må nesten skille av. Og det som er gledelig nå, er jo at vi har fått et tett og fint samarbeid med politiet. Sånn at vi nå, som vi gjør i dag, kan rykke ut, og så sjekker de ut om det er kriminelle ting. Og så prøver vi nå å bruke også politivedtekten for det det er verdt. Politivedtekt 5.1 sier at det er forbudt å forsøple eller urinere på offentlig plass. Kjenn den lukta. Herregud. Se her. I en hel kladd. Neste sted er Galgeberg. Her har Rusken fått tips om at det sannsynligvis bor folk ulovlig i et gammelt lager. Ja, her knuser de rutene da, ikke sant? Og så går de inn og så bor de her i disse. Det er jo forferdelige greier. Inne i de mørke rommene finner politiet 9 personer. Rusken kontakter grunneier som må stenge av huset og eventuelt rydde opp. 3 av personene politiet fant i dag fikk bøter, men de fleste ble bare bedt om å forlate stedet. Hvor de kommer til å sove i natt, vet vi ikke. Og kanskje vet de ikke selv heller.